Hei, jeg heter Magnus Nord, og siden 2014 har jeg utviklet 11 forskjellige nettkurs. Og de fleste av de har jeg laget sammen med Eva Brattvoll. Og i denne modulen skal Eva Brattvoll og jeg, vi skal dele de erfaringene vi har hatt opp igjennom med å lage nettkurs. Vi har fått mange erfaringer underveis med å lage, revidere og hele tiden prøve å lage disse nettkursene vi har bedre. De siste årene har vi prøvd å følge prinsippet for baklengs planlegging eller backwards design. Dette for å sikre at vi lager læringsinnhold som fører til læringsmålene i de ulike modulene. I det vi har laget har vi et stort fokus på det praktiske. Det å føle og gjøre ting i hendene har vært en stor suksessfaktor hos oss på våre nettstudier. Men det er viktig for oss å presisere at dette er én måte å lage nettkurs på, og det er ikke sikkert den passer for alle. Så vi vil at du skal ta utgangspunkt i denne eller andre metoder og prøve å finne din egen vei i din produksjon av moduler og nettstudier. Vi vil presisere at det å lage nettkurs er noe annet enn bare å digitalisere innholdet i kurset ditt. Og som regel så tar det mye mer tid enn hva du skulle tro i utgangspunktet å lage godt innhold. I dette kurset så skal vi ta deg gjennom fra A til Å hvordan det er å lage et nettkurs etter det vi velger å kalle HJØ MOOC-modellen. Eller for å være mer spesifikt, vi har delt inn denne prosessen vi går gjennom hver gang vi lager et nettkurs i 13 punkter. Og vi skal gå inn i detaljen og vise deg praktiske eksempler på hvordan vi gjennomgår hvert enkelt trinn. Og til slutt vil jeg presisere at dette med å lage nettkurs hos oss, det er en kontinuerlig prosess. Etter hvert enkelt kurs er gjennomført, da gjennomfører vi studentevalueringer, og vi gjennomgår dette kurset med våre sensorer og veiledere. Og ut fra de tilbakemeldingene vi får der, vil vi alltid gjøre en revidering i større eller mindre grad av kurset før det gjennomføres neste gang. Da håper vi du er klar for å se på våre erfaringer, og det er det det er våre erfaringer, og ikke en fasit på hvordan du skal lage et nettkurs.